arriva sås du. Han brukte å sette seg forsiktig ned i sofaen med et brak, og skjorten åpen så det svette brystet glinset som en jungel etter regn. Det var da kjærlighet lød lett i Wenches munn. Hun kunne gjerne elske Fred igjen en stund, en god stund. Freddy var kjæresten til Wenche. Det hadde Wenche ingenting imot. En av de muskuløse enkle som nok kan drepe hvis de vil. Men Freddyen var stor og snill. Freddy snakket høyt, det hørtes ut som skrot og koks og gammelt jernskrammel som skrapte mot betong. Og han sang grove vers så tanteører flagret og små barn ble skysset ut. Han tok visst jobb på kajene når han var blakk, hvis det var slike mennesker hun foretrakk, sa Wenches mor, så nei takk. Freddy var kjæresten til Wenche. Han pimpet øl og brennevin på fest. Han sa at da slapp han å tenke. Da fryktet folk at han ble vill. Faktisk ble han bare snill. Freddy var litt treg, men så en dag forsto han plutselig at nei, jamen hadde han en rival. Og dermed bar han fisen fire etasjer opp og holdt han ut fra en altan. Men fisen var visst fin og Freddy måtte gå, for Wenche skjemtes sånn av hans kulturnivå. Så det er sånn. Fisen forlovet seg med Wenche. Han kom i saueskinn og BMW. Folk sammen for et praktfullt hjem, men der var fisen stort sett slem. Stort sett. Han slo seg opp og han slo Wenche, men kom i dress med barnevenn. Der sluttet hun å tenke, og han lå død på Wenches gulv. Men Wenche sa jeg kjøp en ulv. Og hvor blir kjærester av?